Vil du bli med til trollskaven? Visste du at under 1% av den norske skogen urørt av menneskehender? 75% av den flathogd, ofte erstattet med granplantasjer. Den naturlige skaven har en fantastisk variasjon og naturrikdom. Her kan et grantre bli 3, 4 eller 500 år, og furua dobbelt så gammel. Det trollsk, eventyraktig å bevege seg inn her. Velkommen til gammelskaven. Ser du barken på det treet her? Så oppsprekt bark på et grantre finner du bare på trær som skikkelig gamle, langt over 100 og kanskje flere 100 år gamle. Og i en sånn type skav som dette, så lever helt spesielle dyre, fugle og plantearter som bare trives når ting blir så gammelt. Dette lavskrika, en liten kråkefugl som bare lever her hvor trærne har hengelav. Den kan være veldig tillitsfull og nysgjerrig. Men lavskrika ikke så veldig glad i denne fuglen, haukugla. Haukugla lever også i fjellskaven og spiser for det meste smågnagere. Når lavskrika oppdager ugla, lager den masse leven og flyr rundt og skjeller på den. En annen raring som lever her tretåspetten. Den finnes bare i gammel, døende granskog, og her lever den av barkbiller som kan utgjøre 95% av kosten. Dette en hunnfugl som markerer revir eller lokker på en make. Vi ser i sakte film hvordan den trommer. Det rart den ikke får hjernerystelse. På vei hjem fra trollskaven får jeg en fantastisk opplevelse. Elgkur med små kalver ikke til å spøke med, så jeg trekker meg forsiktig unna. Føler meg bare så heldig som får oppleve alt dette. Og jeg håper at Norge har råd til å ta vare på disse naturrikdommene for all ettertid.